Dennis Åteigen er en av tre utøvere som er nominert til prisen Årets mannlige unge utøver til Idrettsgallaen Sør som holdes lørdag 22. oktober. Jeg synes det er veldig gøy å få lov til å være nominert med sånn pris, og det er bare andre ganger blir tildelt. Og jeg er nominert med to andre veldig gode kandidater som jeg gleder meg til å møte. Åteigen har konkrete mål, men velger å fokusere kortsiktig for et bedre resultat. Neste mål nå er jo junior-NM i november. Så jeg tar heller litt kortere mål og tar heller litt små steg om gangen i stedet for å tenke så veldig stort på en gang. Lagkamerat Hadrian Philipsson mener er vel fortjent med nominasjonen til Idrettsgallaen. Dennis er kjempebra som lagkamerat. Han er med og heier, han er med og motiverer. Han er med også med og presser oss på trening. Og det er egentlig ganske inspirerende å være med og svømme med han, fordi han klarer å ta seg helt ut og jobbe veldig godt med det han skal. At man liksom får lyst til å jobbe like hardt, liksom.